Velkommen til nok en forelesning i IB101 Web og Media. I dag skal vi kjøre to forelesninger, fordi at 7. april så er jeg opptatt med å lede en disputas. Ikke min egen også, men noen andre sin. Så da klarer jeg ikke være både der og her. Så temaene vi skal ta i dag, det er søkemotoroptimalisering, som jeg egentlig brenner ganske mye for, og som dere kan lese masse om på nettet. Men jeg vil på en måte gi dere en start der på norsk, og så kan dere virkelig gjøre dypdykk. Og det andre jeg skal prate om, det er integrering av innhold eller funksjonalitet fra andre nettsteder inn på ditt eget, uten å bruke moduler. Så i hovedsak så betyr det enten iframes eller ved hjelp av JavaScript. Før jeg starter på forelesningene, så kan vi jo minne om at jeg la ut en nyhet på Fronter i dag morges, og en liten påminning på Facebook om at aktivitetene for resten av semesteret ligger klart. Så det er lagt ut tre obligger. Så vidt jeg vet, så er de uforandret fra i fjor. Så vi har lagt ut 6, 7 og 8. Den niende som ligger der, det er selve nettstedsevalueringen. Og den måtte jeg bare lage der, fordi at å skrive en beskrivelse i Fronter uten å legge ved en fil, det funket ikke så veldig bra, så da kunne jeg like gjerne skrive det her. Så bare for å ta det veldig kjapt. Sekseren, det er, som jeg lovte dere, en kjapp sak om å skrive for nettet. Så de som har sett forelesninger eller orket å lese gjennom det, de gjør den der saken veldig, veldig lett. Rett og slett å skrive en sak, helst om ditt eget nettsted, men får du ikke til det heller, fordi at du har valgt noe som ikke er så lett å skrive spennende om, så kan du få skrive om hva som helst. Men bare vis at du har skjønt poenget. Og så sjueren, den er relatert til JUS, som er forelesningen rett før påske. Og jeg vil påpeke da at det gjelder hvilke lover er relevant for ditt nettsted. Det burde selvfølgelig stått med rød blinkende skrift i fondstørrelse 40, men det står nå bare med feit skrift der da. Så rett og slett, hva er relevant for ditt nettsted? Og så en begrunnelse av det. Og noen da, jeg vet ikke om det er så mange her, men noen studerer jo faktisk JUS da, her på huset, og ender opp med å ta web og media i tillegg. Og da er ikke jeg så opptatt av at dere gjengir hele lovteksten og sånne ting. Jeg skal rett og slett ha en rasjonell begrunnelse for de forskjellige tingene som angår ditt nettsted. Og da er vel litt av poenget at hvis du har et nettsted for et idrettslag, så er det en del lover som gjelder. Har du en blogg, så blir det ikke så mange lover. Men du må likevel på en måte begrunne det der litt. Så det er ikke noe snakk om noe kjempelang tekst på det her heller, men det skal være skikkelig. Og de som pleier å ikke få bestått det kurset her, så er det enten på sekseren eller den her, sjueren altså, at de ikke gidder å gjøre det godt nok, og jeg blir gretten og ikke gidder å gi de flere sjanser. Og det gjelder selvfølgelig ikke til dere som sitter her i salen, men dere som hører på. Ja. Åtteren, det er det vi skal forelese i dag, som rett og slett er leik deg med integrasjon av andre ting. Og noen av dere har gjort en del av det her. Så det første punktet det er å hente inn nyheter, skråstrekk, oppdateringer fra andre nettsteder. Det gjør du lett med aggregatormodulen. Rett og slett en RSS-leser som integreres på nettsiden din, enten som en blokk eller som sin egen side. Noen har gjort avanserte ting, og holdt på å si brukt views for å hente ut begrensede deler av den, fra den aggregatoren. Det trenger dere ikke gjøre for å få det godkjent. Det holder å bare ta plain aggregator. Og så skal vi gjøre fire ting. Vi skal holde på med kart. Kart, dokument, video, ja, altså en kalender eller to-do-liste. Så har jeg foreslått noen tjenester her på, som dere kan bruke, men dere må ikke bruke de der. Men hvis dere allerede har en Google-konto, så funker det himla greit å bruke Google sin My Maps, og det fungerer himla greit å bruke Google sin Calendar. Men når du kommer til deling av dokument,
så synes jeg det fungerer utrolig mye bedre med SlideShare enn med den delingen som Google Docs har. Men dere kan jo få prøve. Og når det kommer til en video, så er det ikke veldig vanskelig. Du tar opp et eller annet med mobilen hvis ikke du allerede har noe. Så publiserer du det enten på YouTube, eller på Screencast, eller Vimeo, eller. Og så finner du ut hvordan du får den videoen til å dukke opp på din side innebygd. Så hele poenget her er at det skal vises på ditt nettsted, og du skal ikke bruke en modul. Og grunnen til at jeg tvinger deg til å gjøre det her er rett og slett for å vise dere at det finnes tjenester der ute som fungerer uavhengig av publiseringsløsning som du har valgt. Så det finnes selvfølgelig en YouTube-modul for Drupal. Og hvis du bruker den, så holder du å vite ID-en på videoen, og så vises den. Men det som er poenget her er å bruke standardoppsettet. Så jeg kommer til å vise litt av det etterpå, men den forelesningen tar typisk et kvarter, for det her er sånn som dere rett og slett kan sette dere ned og bli skitten på hendene med selv. Og noen synes en oppgave her er litt vanskelig, andre synes det går veldig greit. Ja, og så står det et NB her nede, jeg kan si det også. Husk å sjekke at alt virker for andre. Det sjekker du enklest ved å gjøre det i en nettleser hvor du hverken er logget inn med Google eller i Drupal. Altså en nettleser som du ikke bruker til vanlig. Eller så må du huske på å logge ut, det er jo litt kjedelig. Så hvis du ser på datoene på det her, så det her er den siste oppleggen. Den er satt til 21. akkurat 3 uker. Så den her skriver for nettet, den har dere 14 dager på, og så den der lover, og den her kommer på samme dag om 3 uker. Og så er det en ukes, holdt på å si, pause, til dere må levere selve nettstedet inn for å få det evaluert. Så det er satt til egentlig da midnatt, det står det jo der, eller klokka 00 på 1. mai, så for å velge hva dere vil bruke. Forhåpentligvis er jeg enig med at det er samme tidspunkt. Ja, det står alt sammen her, men pass på at dere har fått godkjent alle de obligatoriske øvingene før dere leverer den der, så slipper jeg å styre så mye. Og det her er det jeg som retter, ikke Lars. Det andre som kan være greit å vite er at hvis du er i tvil, så kan du spørre meg på forhånd om du trenger å gjøre noe ekstra den siste uka, for det er litt slack. Og skulle det nå være sånn at jeg er uenig med deg, og så jeg sier at dette ikke er bra nok, så pleier jeg å gi inntil 14 dager utsettelse. Men 15. mai, da er det slutt. Og de da som ikke har orket å gjøre en god nok innsats, de får ikke bestått i kurset og får sjansen til å ta kurset neste år. Supert. Da tror jeg bare vi drar forelesningene. Så må jeg passe på klokka, for om den der slår seg jo av etter en time. Vi prøver å unngå at det skjer midt inni den gangen her. Hvis dere ser på den lista her, så har jeg nå, siden lover kom i forrige uke, så har jeg renummerert det sånn som det stemmer. Men det er sikkert ingen som bryr seg om det uansett. Men vi skal da komme til forelesning 11, som på engelsk er Search Engine Optimization. Derfor så, hvis dere skal google det her, så googler dere altså etter SEO. Tar dere og googler etter søkemotoroptimalisering, så finner dere veldig mye mindre, men dere finner en del da også. Hele ideen her er jo å optimalisere nettsidene våre for søkemotorene. Og alle sammen skjønner at det er viktig, fordi at når dere skal finne ting, så søker dere. For det begynner å nærme seg. I hvert fall 15 år siden så var det ikke sånn. For 15 år siden så brukte folk kataloger. Da hadde du Yahoo Directory. Du hadde demos.org, som fortsatt finnes. Litt sånne forskjellige kataloger. Du hadde norske store kataloger også. Hvor innhold var kategorisert. Så skulle du ha en idrettsklubb, så bladde du deg gjennom. Det er enten det fylket du skulle til, eller den idretten du var ute etter. Men det har vi sluttet helt med. Vi er helt avhengig av søkemotorer for å finne hva som helst. Nesten ingen som gider å gjøre det på noen annen måte. Så i dag så skal vi snakke litt om hvordan det fungerer. For noen så er det her velkjent. For andre så er det faktisk interessant. Eller, det er interessant, synes jeg da. Men andre kan det godt allerede. Ja, og så hvordan
hvordan søkemotoroptimaliserer vi rett og slett? De enkleste triksa som vi må gjøre, og så er det masse avansert vi kan gjøre i tillegg. Hvorfor trenger vi det, har vi allerede sagt. Og så skal vi diskutere litt på slutten hva som er problemer med det her. Og det er en del artige historier der som man kan lese om på nett, hvis man har lyst. Så hvilke søkemotorer skal man optimalisere for? Nå er det jo sånn at de her har blitt veldig like. De oppfører seg veldig likt. Sånn var det heller ikke før, men de siste 10 årene kanskje, eller i hvert fall de siste 5 årene, så er det ikke sånn at du trenger å ta hensyn til hvilken du søkemotor optimaliserer for. Men gjør du det for Google, så har du gjort det for alle de andre, og Google er fortsatt størst. Hvis du har lyst til å sjekke hvordan nettstedet ditt oppfører seg, så er det altså da lurt å sjekke i Google først, men sjekk også i Bing, for den har litt grann annen algoritme, så av og til så kan rangeringene være litt forskjellige. Før så var det også viktig å sjekke Yahoo, men det er ikke noe vits nå for tida, for Yahoo bruker Bing sin motor. Akkurat nå er jeg jernteppe, jeg husker ikke hva den motoren til Bing heter, men den heter et eller annet som både Yahoo og Bing bruker. Og så har vi Kvasir som foreldre og besteforeldre bruker, og ingen av unge folk gjør. Jeg har tatt noen tester på det, jeg gidder ikke gjøre det lenger. Prøv som venstre rekke opp hånda de som bruker Kvasir, og det er ingen av dere som gjør det. Men det er altså noen voksne som gjør det fortsatt i Norge. Jeg nevnte de her katalogene, som Yahoo Directory var den store, og de er borte, alle sammen, bortsett fra det vi kaller gule sider, fordi at det var gule sider i telefonkatalogen, men altså bedriftskataloger, det finnes fortsatt. Og det er jo veldig irriterende når man søker etter annet, så vet dere av og til, så treffer man altså, de 3 første sidene er fulle av oppføringer fra bedriftskataloger, i stedet for nyttige ting som man er ute etter. Og det er for en veldig god sjekk da, hvis man har en bedrift. Kommer hjemmesida til bedriften din først, eller kommer alle de katalogoppføringene først? Og da skjønner du at det er feil hvis hjemmesida di ikke kommer først. Så er det en annen ting som jeg pleide å si, det var at søkemotoren, det var den dummeste besøkende som du kunne få på hjemmesida di. Teknologisk sett. Altså den skjønte nesten ingenting av det du gjorde. Så brukte du avanserte ting, så fant ikke søkemotoren frem. Og da kan dere bare slappe av, sånn er det ikke lenger. Den crawleren til Google, altså den som driver og søker gjennom nettsidene for å finne innhold, den takler nesten alt. Men hvis dere leser gammel informasjon om det her, så vil dere få beskjed om at ja, det er farlig å bruke skjema, for det klarer ikke Google å fylle ut. Det er farlig å bruke JavaScript, for det klarer ikke Google å bruke, og så videre og så videre. Så jeg skal komme tilbake til hvorfor det ikke er sånn lenger. Så kommer den fantastiske ideen som Google var med først. Og det her bør egentlig alle sammen som er litt interessert i webben vite. Den ideen de hadde, det var PageRank. Så det var han Larry Page og Sergey Brin, som var 2 PhD-studenter ved Stanford, var det vel, som lagde en algoritme, rett og slett, for å regne ut hvordan man kunne rangere nettsider. Og da var ideen rett og slett sånn at hver enkelt nettside har en stemme. Akkurat sånn som i et valg. Når vi går til stortingsvalg, så har vi en stemme. Og så kan da sidene bruke den stemmen til å gi honnør eller stemme på andre nettsider ved å lenke til dem. Det er en ganske god idé. Så hvis jeg tar og lenker til bare én side, så det jeg da gjør er at jeg gir all min mening til den nettsiden. Lenker jeg til 10 nettsider, så må jeg fordele det. Så på et stortingsvalg, eller et kommunevalg hvor du kan krysse av litt flere personer, så vet du at du kan få denne vekten at du gir litt av stemmen din til forskjellige personer. Så det de gjorde da, det var at de lagde en algoritme som sier at du skal rett og slett summere opp det her, og så kan du regne ut hva det blir. Og da vil du etter hvert få det sånn at ideen da er helt enkel, at de som har flest inngående lenker er viktigst. Så hvis alle sammen lenker til en side, så må jo den være viktig. Akkurat sånn som i et stortingsvalg, de som får flest stemmer må jo være det beste partiet. Eller noe sånt.
Og det eksempelet på tavla her kan vi prøve å tegne. Da ser ikke de som ser det på opptaket, men det er ikke så farlig. Så vi har A og B og C og D. Så det er nettsider som kan drive og lenke til hverandre. Så hvis man skal klare å regne med det her, da, så må man først finne ut hvor mye vekt alle sammen har. Og de her folka, de var matematikere, så de sa at summen av alle stemmene var 1. Så det første du gjør er at du gir vekt til de opprinnelige. Så hvis alle de her 4 skal ha like mye vekt, så får de 0,25 alle sammen. Og grunnen til at de tok 1 var rett og slett for at de var matematikere. Vanlige folk hadde sikkert sagt 4, at det var 1 på alle sammen, men her normaliserte de det. Så hvis da, hva står det her da? Hvis alle de her andre lenker til A, hva blir den nye vekta da? Jo, det er summen av stemmene fra de her. 0,25 pluss 0,25 pluss 0,25. Så den nye vekta på den der er da 0,75. Dette er en utrolig forenkling, ok? For det som faktisk skjer er at du setter opp et avhengig linjært. Du får opp en matrise hvor du regner ut de her tingene, for de avhenger jo av hverandre. Når du endrer vekta på den, så vil du endre vekta på de andre, og så videre. Men ideen er det her. Hvis du da i stedet for gjør det sånn at B-en her, den lenker til alle sammen, alle de andre, og D-en her, den lenker til A og til en eller annen, da blir vekta mindre, fordi at B-en her, den hadde 0,25, men den fordeler den stemmen ut på 3 plasser. Så du får 0,25 delt på 3, det er det første tallet. C-en, den stemmer fortsatt bare på A, så den får et bidrag på 0,25, mens D-en, den stemmer på A og B, som altså fordelte på 2. Så da har du 0,08 cirka, pluss cirka 0,12, som er det siste leddet, og så 0,25, så da får du cirka 0,45, eller 0,46 som det står der. Dette er ideen. Men som sagt, det de gjorde da, var at de tok alle verdens nettsteder og satt opp og skannet dem, så hvordan de var linket seg imellom. Satt opp en sånn linje for hvert enkelt nettsted, og da får du en diger matrise som du heldigvis går fort å løse, fordi at de var matematikere. PageRank var det geniale de kom på. Og det var det som gjorde at Google knuste alle de andre søkemotorene. Og de tok patent på det her og så videre, men ideen er såpass generell at de andre søkemotorene har også implementert det. Men i mange, mange år, da jeg var ung, altså fra jeg begynte på universitetet i 93, og så kom Google, vel ble store i slutten av 90-tallet kanskje, i hvert fall andre halvdel. Så i mange år der, så var de andre søkemotorene latterlig dårlige. Det var sånn at du gikk til Google, så fikk du faktisk relevante svar, og de andre var på bærtur. Fordi at det Google klarte å gjøre, det var å finne ut hvilke nettsteder var det som var viktig. De som hadde flest inngående lenker. Og da skjønner dere at dette er på en måte den viktigste faktoren. Så hvis du får et nettsted som har veldig stor makt, for eksempel hvis du får Høgskolen i Molde, vi har ikke så veldig mye da, la oss si Dagblad da. Dagblad har høy PageRank. Hvis du får de til å lenke til din bedriftsside, så har du utrolig mye å si. Men hvis du får meg, en fattig foreleser på Høgskolen i Molde, som kanskje har litt PageRank til å linke på hjemmesiden din, så har det mindre å si. Så antallet lenker og hvor stor vekt de har, det er poenget med PageRank. Funker utrolig bra. Det som selvfølgelig er et problem, det er at når alle sammen skjønner hvordan det fungerer, så kan man jo begynne å tilpasse strukturen på nettsidene, og lage masse fake nettsider som alle sammen lenker til ditt nettsted, for eksempel. Og det er det vi kommer tilbake til litt etterpå. Men PageRank er det som jo forandrer alt sammen. Selve den artikkelen som de skrev, den ligger på nett, så det kan dere google etter. PageRank, Larry Page, Sergey Brin, så får du opp den. Hvordan funker det her i praksis da?
For det her på en måte algoritmen. Jeg skal si litt mer om den etterpå, men algoritmen er sånn, men hva skjer i praksis? Det er en tre- eller firestegsprosess, spørs hvordan du ser på det. Du har en crawler. Den heter Googlebot. Hvis dere sjekker loggene deres på webserverne, hvis dere har det, så ser dere at Googlebot er innom veldig, veldig ofte. Før så var det sånn at den var innom kanskje, hvis du var heldig, så var den innom en gang i uka. Var du heldig, så var den innom en gang i måneden. Nå er den innom flere ganger om dagen. Og hvis du har et bra nettsted, så er den kanskje innom flere ganger i timen. Kanskje også hvert minutt, for å se om du har publisert noe nytt. Så det er rett og slett et program som går inn på nettsiden din og henter ut innholdet. Den viser det som om den var en vanlig besøkende. Og nå kommer det poenget jeg skulle frem til i stad. Hvorfor er ikke det der lenger en dum besøkende? Jo, det er fordi at Google bruker sin egen nettleser, uten skjerm selvfølgelig, men den bruker rett og slett Chrome til å parse eller tolke sidene, og dermed så får den også kjørt all JavaScripten, og du kan sende inn skjema og så videre og så videre. Så etter at alt det der er gjort, det du har da, det er en haug med nettsider. Vanvittig mye informasjon som har en adresse og tekstlig innhold. Det er det de har. Og så må du bygge opp en indeks. For hvordan skal du kunne søke gjennom det der hvis du ikke har en indeks? Hvis du skulle søkt etter navnet mitt, og du måtte søkt gjennom 100 milliarder sider, det hadde ikke funket. Og derfor så lager du en indeks på alle mulige nøkkelord, som gjør det raskt for oss. Så når de slår opp da på Hans eller på Nordhaug, så er det utrolig kjapt for Google å finne ut hvilke sider som er relevante. Så det er den indeksen. Prosessering av spørring, det er ikke så veldig avansert. Dere vet at Google har noen sånne spørreoperatorer. Du kan bruke pluss og minus, og du kan bruke litt mer avanserte ting. Site-operator og sånt, men det er i hvert fall en bitteliten jobb. Etter at spørringen din er tolket, så blir det sendt rett og slett til indeksen din, og så blir det rangert. Så det er på en måte to trinn der også. Først finner hvilke sider er relevante. Det finner du kjapt i indeksen. Og så bruker du PageRanken pluss litt annet fiksfakseri for å finne ut hvilke av de sidene som er relevante. Og der står det lille der nede at sånn, i hvert fall for et par år siden, så brukte de ca. 200 andre ting. Altså PageRank er på en måte hovedfaktoren, men fordi at PageRank ikke er 100% å stole på bare det, så bruker du andre faktorer. Og da snakker vi om lesbarhet, hvordan ord er brukt, og så videre og så videre. Og det der er rett og slett for å tune det. Og det er hemmelig da, det er bedriftshemmelighet. Så Bing forteller ikke hva de gjør, og Google forteller ikke hva de gjør. Og så finnes det da folk som prøver å gjøre eksperiment hele tiden for å finne ut hva de der signalene er. Fordi at å komme øverst på Google, det er gull verdt. Det er en hel industri. Så noen myter som jeg allerede har nevnt. Dynamiske URL-er, altså hvor det er et spørsmålstegn, og så kommer det masse variabler etter med likhetstegn og så videre. Null problem. Det takler Google uten problemer. Den takler også rammer. Altså, hva er det for noe rart? Heldigvis så vet dere ikke hva det var. Men før i gamle dager så var det vanlig å bruke rammer. Hvem er det som fortsatt bruker rammer forresten? Jo, det er fronter. Det er et sheet-system. Google takler også flash-animasjoner. Og det er litt kult. Jeg vet ikke om det er noen av dere som har lagd det. Jeg har faktisk aldri lagd det selv. Men flash-animasjoner er en relativt enkel måte å lage animert innhold på. Men det som faktisk da blir indeksert er jo ikke bildene som dere bruker i flash-animasjonen, men den teksten som dere har lagt inn i animasjonen. Og flash støtter at dere kan legge inn masse meningsfull tekst. Akkurat sånn som dere kan ha alt tekst på bilder, så kan du ha det på en flash-animasjon. Hvis dere sjekker en del flash-animasjoner på nettet, så vil dere se at det Google som regel har funnet er loading. Og that's it. Det betyr at hvis dere bestiller en sånn flashfilm fra noen, så skal dere passe på at de har gitt en alternativ tekst, sånn som det forteller hva som skjer i filmen. Hvis ikke, så ser Google loading. Så se for deg at første siden av de er fantastisk flott, det er en flash-animasjon, men det eneste Google ser er loading. Og det er masse eksempler på det der. Ting som Google takler veldig godt,
det er alle de her dokumentformatene. Så du kan godt legge ut PDF, bare skanne rett gjennom det, Word, ODT, alt det der som er tekstdokumenter, Google indekserer det, null problemer. Det betyr at du kan ikke legge ut en PDF og tenke at Google ikke finner den. Google finner den like godt som alt mulig annet. Det eneste unntaket er selvfølgelig hvis den PDF-en din egentlig er et JPEG-bilde som, og da prøver jeg, det jeg egentlig snakker om er at når dere legger et dokument i skanneren, og så får dere en PDF tilbake, så er ikke det en PDF, det er et JPEG-bilde med en PDF rundt. Unntagen hvis du har bedt om å få en OCR av dokumentet, men da ser det helt annerledes ut. Skjemabasert navigasjon, det er rett og slett hvor du fyller inn, eller gjør et valg, og så trykker du en knapp, ikke sant? Det funker helt fint. JavaScript funker greit nok, men blir, jo mer avansert det blir, jo vanskeligere blir det for Google å gjøre det. Men det funker, altså Googlebot som da bruker Chrome, sin motor, kjører koden, og stort sett så går det greit. Ja, noen begreper. SEO, det har vi allerede sagt. Search Engine Optimization, som er det liksom begrepet på internett. Googler du etter det, så får du en million treff sikkert. Og så har vi en SERP, som rett og slett bare er en forkortelse for resultatside. Det er ikke så mange som bruker det, men av og til hvis du kommer i de rette fora, så snakker de om det. At du må være på den første SERP-en og så videre. Selve optimaliseringen er rett og slett noen metoder for å bli bedre. Og så må vi huske på at det vi optimaliserer for er for et bestemt ord, eller en samling ord. Så hvis jeg skal nå passe på at Høgskolen i Molde gjør det bra når det gjelder logistikk, så er det for logistikk og kanskje transport og økonomi, kanskje et par andre ord jeg kan optimalisere, men jeg klarer ikke å lage en nettside som er optimal for alle ordene. For da hadde teksten blitt veldig rar, og det hadde ikke fungert. En annen ting vi kan gjøre, det er selvfølgelig annonsere, og det er relativt effektivt. Men det gjelder det samme der, og det er litt artig å få med seg, at du kan bare annonsere for et gitt sett med nøkkelord. Så de henger hånd i hanske det her med at du kan ikke treffe på alt mulig. Så det betyr at når du bestemmer deg for hvilke ord som er viktige, så må du faktisk sette deg ned og tenke på mine besøkende, hvilke ord bruker de faktisk for å finne meg. Og da husker du at jeg snakket om EU-kontroll og periodisk kjøretøykontroll her for lenge siden. At du må kanskje skrive da EU-kontroll, fordi at det er det folk fortsatt sier når de skal ha bilen sin inn på EU-kontroll, ikke periodisk kjøretøykontroll. Og det betyr også at hvis du som fagmann har lyst til å bruke et meget spesifikt og sært ord, så er kanskje ikke det så lurt, for at alle andre bruker et hverdagslig ord. Ingen heksekunst, det er rett og slett en lenke til et Google-søk, hvor det søker etter søkemotoroptimalisering er ingen heksekunst. Det klarer dere å gjøre selv, for det er en del artikler om det. Og noen av de artiklene er ganske gode. Ja, hvorfor, det har vi selvfølgelig sagt. Vi har lyst til å ha flere på besøk. Vi har lyst til at vi skal finne innholdet vårt, og alle sammen bruker søkemotorer. Det siste punktet på sliden der er for så vidt viktig hvis du driver butikk. Men vi trenger ikke bry oss om det nå. Det er altså, når du først har lokket en person til siden din, så er det null verdt hvis han forlater med en gang. Det der kalles konvertering, det å få en person som kommer på besøk til å faktisk gjøre en ønsket handling. Og driver du nettbutikk, så er det der nesten viktigere enn søkemotoroptimalisering, for de fleste velger å gå videre hvis ikke nettsiden de er god nok. Men det der er også et helt eget tema. Så er det sånn at hvis man skal holde på med det her, så er det tre hovedregler. Og den første er alltid den viktigste, at du skal lage nettsider for mennesker. Altså det betyr at du skal tenke på mennesker og ikke gjøre ting som ikke har noe med for mennesker å gjøre. Skal jeg gi dere et eksempel? I gamle dager så prøvde man å få bedre rangering ved å gjenta nøkkelordet med hvit skrift på hvit bakgrunn. Så hvis du hadde en hjemmeside som handlet om sjokoladekake, så skrev du sjokoladekake 977 ganger med hvit skrift på hvit bakgrunn. Hvis du da har det første punktet i mente der, at du skal gjøre det for mennesker, så skjønner du da at du har hvit skrift på hvit bakgrunn. Det er ikke så lurt. Hvis du klarer å gjøre punkt 2, da har du kommet vanvittig langt. Hvis du altså klarer å skrive tekster som folk liker, så blir folk happy, og så twitterer de om det, deler det på Facebook og alt det der. Men det er kjempetøft. Å skrive en god tekst,
å ha noe som er artig, spennende, nyttig, det er veldig, veldig vanskelig. Men du kan få trening på det og være obs på det, så går det bedre. Og så det siste punktet er jo veldig kjedelig, men det er rett og slett følg retningslinjene. Det er faktisk sånn at Google har sine egne regler for hvordan du skal oppføre seg. Da er det ikke sånn at du blir dømt av en rett og havner 3 år i fengsel og får 70 000 i bot. Men hvis du bryter de retningslinjene, så gjør Google noe mye, mye artigere. De tar deg helt ut av søkeresultatene sine. Og driver du nettbutikk, og du ikke blir funnet på Google, så er det stopp. Ok, det kommer 10% fra Bing eller noe sånt, men de som har opplevd det her, det er som natt og dag altså. Og det er noen som har opplevd det i Norge som har vært veldig kjent. Det ene var SAS. Ikke flykjeden, men hotellkjeden. De var ute av indeksen til Google i en måned, fordi at de hadde virkelig, virkelig, virkelig brutt retningslinjene. Det kan dere også google om hvis dere vil. Artig historie. Bolia, denne møbelkjeden, har også opplevd det samme. Høyskolen i Molde ble utsatt for det samme av en leverandør, men ble stoppet før det var gjennomført, så vi slapp å bli utestengt. Men da var det rett og slett nettopp et sånn skjult navigasjonstre som var lagt ned på nederst i hjemmesidene våre, hvor vi hadde bestilt søkemotoroptimalisering, men hadde fått noe... Ok, du fikk søkemotoroptimalisering, men ulovlig. Ok, skal vi ta kjapt gjennom det her? Ja. Søkbart innhold, selvfølgelig, så det er den der alt-tekst på bilder, alt-tekst på flashene dine, og så videre. At det rett og slett er mulig for søkemotoren å finne innholdet ditt. Og så det andre, hvis ingen lenker til deg, så får du dårlig PageRank. Så enkelt er det dessverre. Og det der får du til enten ved at du har en god tjeneste, skriver gode saker, eller at du har et godt rykte på et eller annet vis. Hvis du prøver å jukse der, det er et av de vanligste stedene å jukse, så er det veldig fort å bli tatt. Er det noen som har sett sånne Viagra-kommentarer i blogger og sånn, med en kort lenke i kommentaren? Eller i forum? Kanskje sett mange av de? Det er på grunn av at de skal vel skape inngående lenker til sitt nettsted, hvor de selger den Viagraen. Og den der link-spammen der, den er helt forferdelig. Og det finnes hele farmer, altså hele områder hvor det er tusenvis av nettsider, hvor den eneste funksjonen til nettsidene er å lenke til en eller annen tjeneste som selger veldig ofte Viagra eller andre uhumskheter. Punkt 3. Den er ikke så lett alltid. Alle nettsider må være tilgjengelige med ei lenke. Hvorfor det? Altså, det jeg bare prøver å si er at du kan, la oss holde oss til Drupal da. Så har du laget en sånn her fin om oss-side. Så du har gitt den en beskrivende URL, om-oss. Men så vet dere på Drupal at den også er tilgjengelig som node-14. Hvorfor er det et problem? Ja. Ja, altså, hva er PageRank? Jo, det er vekta til ei side. Så hvis ei side er duplisert, så vil, la oss si, halvparten linke til om oss, og halvparten linke til node-14. Da har du to sider som er helt identiske, men som har halvparten av vekta. Hvis du klarer å slå de sammen, så har du plutselig dobbelt vekt. Utrolig effektiv søkemotoroptimalisering, som du har helt kontroll på selv. Og jo flere du har av de her, på en del publiseringssystem så er det sånn at ei side kan dukke opp med 10 forskjellige adresser, fordi at du har forskjellige søkeparametre og gudene vet. Så det der... ja. Så du, det finnes forresten, bare sånn som det er sagt, at selv om ei side har 14 forskjellige URL-er, så er det en måte å fortelle søkemotoren at den har én adresse som er den viktigste, som heter en canonical address. Og det kan du sette opp i Drupal eller andre løsninger, men det enkleste er rett og slett at det bare er en adresse. Ja, godt strukturert. Det har litt å si for Google leser tingene fra toppen og nedover. Så det betyr faktisk at det har litt å si hvilken rekkefølge teksten kommer
i HTML-koden og ikke bare hvordan det ser ut. Det er ikke alltid så lett å få til. Og at det beste er hvis du har tekstlenker, men det funker med andre ting også. Ja, mye og relevant innhold, bla bla bla. Og så er det vært sånn av og til at man har sagt at det er bedre med statiske adresser enn dynamiske. Altså det er bedre uten det spørsmålstegnet enn uten. Men vet du hva, jeg tror egentlig at det siste punktet kan dere bare stryke. Det er ikke sånn lenger at søkemotorene bryr seg om det. Hvis dere skal tenke på noe spesielt, så er det jo helt åpenbart at den viktigste tingen er tittelen, og så er det overskriftene. Og så er det lenketeksten, kanskje. Så er det bruk av orda i selve teksten, det som vi kaller nøkkelord. Så skriver du om sjokoladekake, så bør du faktisk skrive om sjokoladekake i teksten. Verdens beste sjokoladekake er bla bla bla. Du finner mer om sjokoladekaker, bla bla bla. Men ikke sånn som det her, sjokoladekake, sjokoladekake, sjokoladekake. Det skal være naturlig, men du må bruke de ordene du vil ha treff på, hvis ikke så kommer det aldri til å skje. Og da er det selvfølgelig lurt at de her nøkkelordene også dukker opp i overskrifter og titler og sånne ting, for det vil ha mer vekt. Så alle de H1 til H6, altså de overskriftene dine, har mer vekt enn det som er i løpende tekst. Og det der er et immere viktig poeng, at når du sitter og skriver tekst da, og du er av den typen som sier bold, og så punktstørrelse 16, så vil Google legge mye mindre vekt på det enn hvis du sier H2. Og det der er det man kaller meningsfull HTML, og det er det som, altså Google sin søkemotor er en motor. Den kan ikke gjette hva vi mener, den ser på meningsinnholdet. Hvis du i tillegg da klarer å ha nettstedet ditt sånn at det faktisk handler om en spesifikk ting, så er det mye, mye lettere. Så hvis du skriver bare om sjokoladekake, så er sjansen veldig bra for at du vil rangere kjempebra på sjokoladekake. Skriver du om baking generelt, så er det ikke sikkert at det er så lett å rangere best på sjokoladekake. Ja, hva kan vi kreve av CMS-et vårt, eller da Drupal i denne sammenhengen? Og vi må i hvert fall kreve at det lager riktig HTML-kode, altså at den er gyldig HTML, og at den er semantisk, som altså betyr bruk H1. Bruk paragrafer, bruk tabell når det skal være det, bruk liste når det skal være liste. Så Drupal gjør alt det her ut av boksen, men dere vet jo at når dere kommer til det her vinduet hvor dere kan skrive tekst, så kan jo dere rote det til hvis dere vil. Men selv da så er det en sånn knapp hvor dere kan velge hvordan type skrift det er, om det er H2 eller H3, eller om det er et sitat eller videre. Så er det sånn at nettstedet bør faktisk fungere uten JavaScript. Hvis du slår av JavaScript i nettleseren din, så er det en fordel at du faktisk fortsatt kan navigere. Det behøver ikke fungere like bra, men det bør være mulig å finne alt innholdet likevel. Beskrivende nettadresser, det har jeg pratet masse om, så de bør finnes. Helst statiske, altså uten spørsmålstegn, og så bruker dere bindestrek imellom orda. Om oss. Ikke sjokoladekake, for der er det ikke noe mellomrom. Det vet vi jo. Ikke understrek i mellom orda. For da ser ikke Google at det er forskjellige ord. Og veldig mange folk, i hvert fall voksne, synes at det er like naturlig å bruke en understrek i mellom som bindestrek. Men det er det i alle fall ikke ifølge Google. Og det handler litt med at de her to, Larry og Sergey, hvis vi skal være på fornavn, de var jo programmerere, og variabelnavn, vet dere, de har jo gjerne en understrek imellom, og det er da ett variabelnavn. Så de på en måte var vant til det at den understreken dannet én enhet, mens bindestreken, det var fordi noe som delte det opp. Det behøvde ikke vært sånn, men sånn er det blitt. Unngå duplisering av innhold, hvis du kan. Men nå har jeg jo nettopp sagt at Drupal bryter med det der. Da finnes det heldigvis en modul som fikser det igjen da, ok? Så, og så hvis du er lur, så kan du lage noe som heter en sitemap. Det er rett og slett en XML-fil, vanligvis. Du kan sikkert levere i et annet format også. Som inneholder alle nettsidene dine, alle sidene på nettstedet ditt. For at, ok, tenk at det er noe i menyene dine som er feil, og så er det noen sider som Google ikke finner. Da kan du fortelle til Google og alle andre, sjekk denne filen som heter sitemap.xml vanligvis, og så vil den indeksere alt der. Og spesielt hvis du lager et helt nytt nettsted, så kan du bruke det der for å få alt sammen indeksert med en gang.
i stedet for å vente på at Google har crawlet gjennom alt sammen. Hvilke moduler har vi da i Drupal? Jo, den ene er Path Auto, som vi har pratet om før. Den lager jo meningsfulle URL-er automatisk. Så har du den her Global Redirect. Og det den gjør, det er at den tar i det tilfellet med node 14 og om oss, så tar den node 14 og viderekjenner den til om oss, sånn som alltid om oss er den som gjelder. Og så har du en modul som heter XML Sitemap, som lager en sitemap for dere. Og så finnes det en par andre moduler som for eksempel støtter det her med kanonisk URL og så videre. Hvis dere lurer på, altså hvis dere skal ha flere enn det her, så googler dere etter SEO, Drupal Module, eller på drupal.org. Så finnes det masse forskjellig. Og det samme får du for WordPress også. Masse sånne moduler som gjør søkemotoroptimalisering. Men det her er i hvert fall Path Auto bør alle bruke. Global Redirect, kanskje. Også hvis du har problemer med at nettstedet ditt ikke blir indeksert fullstendig, så bruker du Sitemap også. Så hvis du skal bruke mer enn det, så kan du gjøre det også. Så kommer da problemene med det her da. Jeg lovte å si bittelitt om det. Det er fryktelig mye penger i det her. Altså for en bedrift som selger et produkt på nett, så er det ikke være eller være, være eller ikke være. Finnes du på søkeresultatene på den første siden, så er det uendelig mange flere som finner deg enn hvis du er på side nummer 10. Så det betyr at det er masse aktører som ønsker å selge denne tjenesten til oss. Og det, ofte så er ikke det så dumt. Akkurat sånn som det av og til er lurt å kjøpe litt annonsering på Facebook. Men vær klar over at en del av de her firmaene, også i Norge, ikke følger reglene. De bruker altså ulovlige triks. Og også da i det tilfellet her så kaller man det black hat. Og noen av dere har sikkert hørt om det i forhold til sikkerhet. Men det er altså de folka som gjør det på den ulovlige måten. Black hat SEO, og så har du da de som gjør det på den lovlige måten med white hat. Og noen av de vanligste tingene i gamle dager i alle fall, det var lenkespam. Enten som i kommentarfelt, i forum, men etter hvert så tok det der av at man brukte hele nettsteder, 10.000-vis av nettsteder eller blogger, alt sammen for å generere trafikk. Det der er helt ulovlig, så hvis ditt nettsted er optimalisert på den måten, så er sjansen stor for at du blir kastet ut av Google. Ja. Det som er problemet selvfølgelig er at denne måten søkemotorene fungerer på, særlig PageRank, men også de andre tingene, gjør at folk har lyst til å finne ut hvordan det fungerer og gjøre sitt ytterste for å vinne. Da. Kommer du øverst, har du vunnet. Det kaller man spilling, men man prøver å unngå det. Det beste rådet er rett og slett veldig kjedelig, men det er mye bedre å lage et godt nettsted med et godt innhold og godt produkt enn å betale massevis til et firma som kanskje ikke engang leverer tjenestene. Google har sine egne kvalitetsretningslinjer, og dere ser det første punktet der er det samme som jeg hadde i stad, at du skal lage det for folk og ikke for søkemotorer. Du skal heller ikke bruke triks. Altså du skal gjøre det som er naturlig, ikke bruke noen triks for å få dem til. Og så skal du ikke lure brukerne dine. I det øyeblikket du begynner å lure dem, da har du ifølge Google gjort noe gærent. Ja. Og så er det siste handler bare om, det her er bare et lite utdrag. Nå kommer det litt mer spesifikke ting. Jeg skal ikke gå mer enn det, men helt nederst der så står det altså Google Quality Guidelines, som du kan lese. Som er det Google forholder seg til, som du skal forvente og følge. Hvis du har lyst til å lese mer om det her, så er det selvfølgelig masse ressurser på nettet. Det går faktisk an å begynne med Wikipedia hvis man har lyst til å ta en litt sånn kontrollert start. Det står litt på norsk, men selvfølgelig mye, mye mer på engelsk. Så har du retningslinjene til Google, som vel kanskje er de samme som de kvalitetsretningslinjene der, husker ikke farta. Men det som jeg synes er så artig, det er at Google har rett og slett laget sin egen manual for hvordan du skal optimalisere sidene dine. Fordi at de vil at du skal gjøre det på den riktige måten og ikke gjøre det ulovlig. Og den der manualen der, Starter Guide,
Den er knallbra. Så i stedet for å betale et firma 50 000 for å optimalisere nettsidene dine, så kanskje man skal sette seg ned og bruke noen arbeidsdager på å lese den der. Det hadde jeg i hvert fall anbefalt en bedrift som jeg hadde vært inne i. Hvis du er opptatt av søkemotorer og alt det som skjer der, så er det et nettsted som heter Search Engine Watch. Og hvis man lurer på, går det an å ha et nettsted om det? Ja, det går helt fint, fordi at Google oppdaterer algoritmen sin flere ganger i året. Og de oppdateringene kaller de med navn da. Så det var en gang så kom det en som het Panda, og det var en kjempestor omveltning. Og det er det faktisk, for når de gjør de justeringene sine, så er det ofte sånn at de som rangerer veldig, veldig bra, som har brukt litt sånne ulovlige taktikker, dette er helt nederst da. Så dette er langt, langt ned. Så derfor så er det mange som følger med på det her. Hvis du har lyst til å lese en blogg, så har han Matt Cutts, som jobber for Google, skriver masse om det her, og for så vidt mange andre ting. Og så er det et nettsted for folk som jobber profesjonelt med det her, som jeg oppdaget nettopp har skiftet navn. Før så heter SEOmoz.org, nå heter det moz.com. Der kan du betale deg inn for å få verktøy for å jobbe med det her. Og som sagt, det er profesjonelle folk, men det finnes også en del artige gratis verktøy der. Så det er verdt å sjekke ut hvis man er opptatt av det her. Og da tror jeg jeg var ferdig. Da skal vi ta en liten pause til kvart over, ved ca. 10 minutter, og da tar vi en kort forelesning om integrasjon av andre nettsteder og sånne ting. Rekker jeg å spise lunsj.